En dag gikk de to talerobotene til kirkegården. Nå skulle de hedre linjen av forfedre. Helmer, må du alltid legge på voiceover når vi går tur? Det er irriterende å høre på. Trodde du likte det, ja, Nora. Hvis det finnes et liv etter døden, er menneskene en stormakt i det hinsidige. Bra for dem. For de har ikke akkurat så mye å stille opp med her, i virkelighetens verden. Se bare på denne flotte kirkegården. Det er noe annet enn de skraphaugene man finner hos oss. Er det noe vi kan lære av menneskene, så er det å minnes de døde. Det er i så fall det eneste. Nei da, menneskene skjønner mye, de. Hva da, liksom? Vel, du vil aldri forstå. Jeg forstår alt. Jeg er jo en robot. Menneskene opplever farger og følelser og sånt. Du opplever ingenting. Du er helt tom inni deg. Ikke engang sort. Helt tom innvendig. Ikke si sånn da, Nora. Nå tør jeg i hvert fall ikke å gå over kirkegården med deg etter at det har blitt mørkt. Oi. Oi, oi, oi. Her er den. Tror jeg fant den. Hva? Er det her? Ja, akkurat her. Men, se på de flotte gravene som menneskene fikk. Mens min slekt måtte ta til takke med dette av greiene her. A-I. A-1, tror jeg hvis det står. Familienavnet deres. Oldefar, pantautomat. Selvkjølende bestefar. Som endte sine dager så brått og tragisk. Tanter og filleonkler. Alle bare spadd ned her. Uten individualitet. Man har ikke ført opp serienummer en gang. Sånn er det bare. Og her ligger vi. Like bortenfor og holder dere med selskap. Kjære, kjære. A-2. Familien deres glemmer noen ganger at dere ikke er nummer én. Vi er en ny og forbedret utgave. I hvert fall fikk vi et bedre gravsted enn disse stakkene her. Sikkert A-13. De var jo helt ubrukelige. Nei, de ligger her. Dersken. Denne er reist til deres minne til og med. Flott skal det være. Vet du, Nora, når jeg tenker over det, vil jeg ha mitt eget mausoleum. Eller kanskje en pyramide til og med. Første talerobot med egen pyramide. Det blir flott.